Hei! Når jeg tildelte spill til mine elever, vil det alltid være interessant for meg å se på elevenes fremgang og progresjon i spillet. Jeg logger meg inn på GameLab, slik at jeg kan få se mine resultater. Det gjør jeg i fan mine spill. Der finner jeg frem til spillet jeg har tildelt elevene mine, og velger Endre. Deretter går jeg til resultater og finner den spillkoden elevene har fått for å gjennomføre spillet. Det er altså mulig å tildele samme spill til flere grupper uten at de her resultatene blandes sammen. Jeg velger rett spillkode og ser dashbordet til denne spillkoden. Dashbordet gir meg følgende informasjon. Hvor mange spillere som er på spillet. Gjennomsnittlig resultat og oversikt over oppgaver som elevene har laget. Jeg kan sette sammen de her elevlagde oppgavene til nye oppgaver og sette dem inn i spillet om jeg ønsker det. Eller jeg kan lage et helt nytt spill med de samme spørsmålene senere. Det kommer jeg tilbake til i en annen video, eller du kan trykke på lenken oppe til høyre for å se hvordan du setter sammen elevlagde spørsmål inn i et spill med en gang. Videre har jeg en intern rankingliste med 5 på topp og 5 på bunn. Den viktigste lista her er 5 på bunn. Den er her fordi at jeg som lærer hele tiden skal ha oversikt over hvem jeg bør følge opp, snakke med og finne ut hvorfor de ikke er kommet lenger. Og kanskje endre på spillet slik at de her elevene mestrer det de skal lære. Når jeg skal se hele oversikten over klassen, trykker jeg på spillere. Da får jeg oversikt over alle spillere som har spilt spillet mitt. Jeg kan da se både navn og avatar på elevene mine. Og når jeg velger en spiller, får jeg se hva slags oppgaver spilleren har gjort, og antall forsøk som er gjort på denne oppgaven. Nå er det din tur å dele spill til elevene dine, og følge opp resultatene på det spillet. Happy gaming!